Statsråden legger stor vekt på at regjeringen satser på alle barn uansett hvor de bor. Mon det. Et av de minste, men allikevel mest brutale kuttene i forslag til budsjett for neste år det som rammer den norske seksjonen Lycée International i Paris, hvor det går 48 norske barn. Hva grunnen til at regjeringen har valgt å kutte akkurat den støtten? Jeg glad for spørsmålet, fordi det kan jo virke som om dette et kutt, og det har flere her bidratt til at har fremstått sånn. Det liksom festlig å ta, eller et ønske å ta. Men det sånn at denne skolen mistet sin godkjenning etter privatskoleloven så tidlig som i skoleåret 2016-2017. Og det var representantens eget parti som den gangen styrte Kunnskapsdepartementet, og som sikkert vet mer om hva som var bakenforliggende i den saken. Men faktum at de feil som ble påpekt, og som var grunnen for at godkjenningen forsvant, var at man ikke var villig til å endre praksis etter at brudd var påpekt. Jeg opptatt av at vi skal ha gode skoler for elever også i utlandet. Jeg opptatt av at vi skal ha godt utdanningssamarbeid, men vi nødt til å forholde oss til de reglene vi har for godkjenning av privatskoler, og vi nødt til å gi støtte til skoler som faktisk godkjent. Sanner? Jeg kjenner godt forhistorien fra denne saken, og det var et bredt flertall i Stortinget som, det var vel i 2016, slå fast at denne skolen skulle få støtte. Så det ingenting i veien for at regjeringen kunne velge å gi støtte til denne skolen hvis de hadde ønsket det. Og på denne skolen så går det da barn til familier som har valgt å gjøre en jobb for Norge, i OECD, UNESCO, IEA. De kan nå risikere å miste sitt skoletilbud. Så la meg stille spørsmål på litt annen måte. Statsråden villig til å forsøke å finne en løsning for denne norske seksjonen og disse norske barna frem mot sommeren, slik at de likevel kan få en forutsigbarhet? Statsråd Brenna? Vi har dyktige nordmenn over hele verden som gjør en jobb for Norge, og veldig mange av de har tatt med seg familiene sine til utlandet. Brorparten av de elevene går på skoler som Norge ikke støtter, som ikke mottar støtte, og det jo fristende å stille spørsmålet tilbake. Mener representanten Sanner og hans parti at vi skal betale for alle skoleplasser i alle land for norske elever i utlandet? Jeg tror at det ville skapt en enorm annerledes presedens enn den vi har i dag. Så startet jeg jo med å si at jeg skulle ønske det ikke var sånn. Jeg skulle ønske vi kunne fortsatt med denne støtten. Og du må gjerne kalle meg firkantet president, men jeg jo opptatt av at når vi gir penger til skoler, så det fordi de oppfyller enten kriteriene for å få støtte, eller at man følger de reglene som ligger i det å være godkjent privatskole. Og når det ikke tilfellet, så ble det slik det ble denne gangen. Det ikke ønsket fra min side, men sånn det.